Tusen takk, Finn, og hjertelig velkommen alle sammen til Helsedirektoratet i nye lokaler, Vitaminveien 4. Det er litt morsomt med Vitaminveien, da. Selv om det kanskje kunne ses på som en liten nedtur med at vi forlot Universitetsgata. Det var også en ganske fin adresse. Men vi er egentlig veldig fornøyd med å komme inn i disse nye lokalene, miljøvennlige som de er, og dessuten gode å arbeide i. Alle sammen har flyttet da inn i åpne kontorløsninger, og det er også en veldig spennende reise, som naturligvis er både gir mange muligheter og noen nye utfordringer. Men det er spennende å jobbe på nye måter. Så også hjertelig velkommen til Miljø- og helsedagen, som jeg kan ønske velkommen egentlig på vegne av, og dere kunne egentlig like gjerne komme hit, kanskje Ellen og Geir, på vegne av også Miljødirektoratet og Folkehelseinstituttet og Helsedirektoratet. Vi jobber jo sammen om dette. Og det er jo litt sånn hyggelig og morsomt det å kunne få til et sånt samarbeid på tvers av etater. Og vi håper at vi gjennom denne dagen i dag skal kunne jobbe, få ny kunnskap og kanskje evalueringen som kommer i etterkant her, at dere kan gi tilbakemeldinger om hvordan vi kan jobbe enda bedre på statlig hold for å få til det. Slik at vi både får til det lokale arbeidet, det regionale arbeidet og det nasjonale arbeidet. Det er egentlig formålet. Men da skal jeg aller først gi ordet til Live Bø Johansen, som skal lose oss litt igjennom denne åpningen. Vær så god, Live. Tusen takk. Vanligvis så har vi innlegg av 10 minutter på hver direktør, men vi har funnet ut at vi har nye moderne lokaler. Det er en umoderne form, og i samhandlingens ånd så skal vi ha dette som en innledningssamtale, hvor vi hører litt med de forskjellige om deres roller, hva som er bra med å gjøre det på denne måten, og hva slags utfordringer både vi og kommunene har fremover i dette arbeidet. Så Bjørn, kan ikke du først fortelle litt om hvorfor vi inviterte til denne dagen? Det er en mikrofon, det er sånn snakkepinnen. På mange måter så er jo miljø og helse litt sånn samme sak. Altså på en måte, fordi det handler jo om å ta vare på verdiene våre. Og det er knapphet på, det er et godt miljø, og det er et godt miljø for menneskene. Og det er veldig sammenfallende. Og så er det jo sånn at på helsesiden så har vi en folkehelselov som jo sier at vi blant annet, men altså kommunene, vi skal ha et ansvar for å holde en oversikt over de negative miljøfaktorene, naturligvis også de positive, men i dag så er vi kanskje mest opptatt av de negative. Den dårlige lufta, inneklima, støyen, strålingen, miljøgiftene, avfallet, ikke sant? Og dette er veldig sammenfallende med den ene delen av det som miljømyndighetene, Miljødirektoratet, jobber med. Og da er jo litt spørsmål, hvordan får vi til det samspillet på en god måte? Og der tror vi tror egentlig at vi jobber ganske godt sammen, altså. Miljøene våre er i stadig dialog og forsøker å få til tingene sammen, men det er kanskje mulig å få det enda bedre til, så det er noe av det vi ønsker å invitere til en dialog om. Takk. Ellen, hva synes du om initiativet? Var det kjempebra? Nei, det synes jeg var veldig, veldig bra, for det er som Bjørn sier at miljø og helse handler i veldig stor grad om mye av de samme tingene og de samme interessene. Og Miljødirektoratet, vi har mange konfliktlinjer med mange andre sektorer i samfunnet, for det er at miljøet går litt på tvers av ulike hensyn. Men med helse har vi stort sett veldig sammenfallende interesser. Og kommunen er en ekstremt viktig aktør i arbeidet både med miljø og helse. De to tingene henger sammen, så det å invitere kommuner og fylkeskommuner til å samles en dag og sette fokus på de sammenhengene, det synes vi var en strålende idé. Veldig mange som sitter her er jo vant til å være på mye konferanser og seminarer i regi av oss. Kanskje Ellen, kanskje Geir. Geir, hva synes du det er nok seminarer og konferanser på tvers? Burde vi ha mer av det, eller får det holde nå? Altså, fra Folkehelseinstituttets side så er vi jo veldig opptatt av at
altså at de klarer å produsere god kunnskap om miljø, og også skape tillit til den kunnskapen om miljø. Og så er det jo sånn at denne type kunnskap, den kunnskapen har ikke noen sektorgrenser. Men når vi omsetter kunnskap til handling, så kan vi ofte bli veldig sektorfokuserte. Det gjelder ikke bare spesielt på dette feltet, og jeg tror dette er et godt eksempel på et felt hvor vi samhandler godt. Men allikevel så tenker jeg at det er viktig at vi sørger for at det er møtepunkter sånn som dette, men også samarbeidspunkter som er praktiske, slik at vi får til den koordineringen mellom de ulike sektorene. Vi ser det på miljøfeltet, vi ser det på smittevernfeltet, vi ser det på veldig mange felt hvor vi er orientert, er involvert, at det er behov for dette. Og hvordan man innretter dette, sånn rent praktisk ulike typer av møteplasser, det kan vi diskutere videre, men jeg tenker at sånn sett så er dette et godt initiativ. Og svaret direkte på spørsmålet ditt, ja, vi har ikke for mange av disse møtepunkter, det har vi ikke. Vi bør ha flere. Jeg lurer på Elling. Hva kan kommunen gjøre for å tilrettelegge bedre for miljøet og helsevern? Kommunene kan gjøre veldig mye. Nå er det sånn på miljøområdet at ganske mye makt og myndighet er delegert og lagt ut til kommunene. Og så er det veldig mange miljøproblemer som var en kilde til helseproblemer i gamle dager, som er godt løst. Altså for 100 år siden så var mangelfull avfallshåndtering og dårlig kloakk- og avløpshåndtering var en stadig tilbakevendende kilde til sykdom i befolkningen. Det er løst 99%, og veldig sjelden det er et årsak, og det er det kommunene som håndterer fullt og helt i kommunalteknisk etat. Og så er det sånn at en del av de som jobber med helse i mange kommuner, nå er det litt forskjellig hvordan kommunene er organisert, men i kommunene er det også litt sånn skott mellom de ulike aktørene. Og på ett område hvor jeg tenker det er ekstremt nyttig å få til et samarbeid på tvers i kommunene, det er på området arealplanlegging. Hvis man for eksempel er opptatt av å bevare noen grønne lunger i byene, så er det sånn ekstremt positivt. Det er liksom kinder eller kvadruppelegg eller hva det heter. Altså da kommer artene tilbake. Ørreten svømmer opp igjen i bekken hvor øret blir fjernet. Sommerfuglene, artene kommer tilbake. Samtidig så blir sånne naturområder, folk sykler og går mer til jobben fordi det blir gode områder å bevege seg i. Utslippene av klimagasser og luftforurensende stoffer går ned. Helsen går opp fordi folk beveger seg mer. Samtidig så sørger de grønne lungene for at man kan fordrøye vannet, så når det blir styrtregn, som det dessverre kommer til å bli mer av som følge av klimaendringene, så har det vannet et sted å gjøre seg. Altså er det fordrøyd. Så det er liksom kjempegode løsninger som åpenbart er samfunnsøkonomisk fornuftig, men som allikevel ikke alltid skjer i kommunene. Og da tror jeg det er litt sånn at teknisk etat og helseområdet man sitter hver for seg og klarer ikke helt å formidle den store sammenhengen og den langsiktige samfunnsøkonomiske nytten. For den løsningen med å bevare det grøntområdet kan være ganske mye dyrere enn å bygge en vei tvers gjennom, for eksempel, som man da ofte gjør. Så det regnestykket kan være vanskelig å få fram. Og da må folk som kan bredden i dette klare å samarbeide og få fram det. Så arealplanlegging og god samhandling på tvers i kommunene, der tenker jeg det er et potensial hvor det er mer å hente i kommunene, og hvor det kanskje er mer å hente oss imellom på å veilede enda tydeligere på de sammenhengene. Man blir jo nødvendigvis litt sånn problem- eller utfordringsorientert på sånne samlinger. Men Bjørn, vi har fått til noe også, har vi ikke det? Vil du fortelle litt om det? Ja, jeg synes vi har fått til mye, og det handler om er jo naturligvis å dels arbeide sammen om å få bedre oversikter, og få liksom utfordringsbildet tegnet godt, og det trenger vi å tegne på ulike nivåer. Men jeg tror der har vi også noe vi kan kanskje få til enda bedre, altså det å samle informasjon fra ulike registre, det å utnytte det, analysere dette bedre og på den måten i fellesskap være bedre rådgivere, både for fylkeskommuner, fylkesmenn, men ikke minst for kommunene. Og så er det jo naturligvis også å bruke dette felles i en veiledningssammenheng, men hvor jeg også tror at vi er kommet et godt stykke på vei. Noe av det som jeg synes er veldig spennende med å jobbe med miljømyndighetene i forhold til, er at de har kommet hakket lenger enn oss i tenkningen
om at det er forurenser som på en måte skal betale for konsekvensene. Og det tror jeg et veldig, veldig godt prinsipp. Men vi har ikke egentlig tatt det helt inn over oss når det gjelder helse. Altså, det bør jo være den som skaper det usunne miljøet som skal betale. Og de som på en måte bidrar til at vi får de sunne løsningene, som Ellen var inne på med arealplanlegging, med muligheter for at alle skal kunne møtes på grønne arealer, friluft, nye arter. Alt dette er jo også sunt for menneskene. Men det er også overførbart til andre risikofaktorer, ikke sant, som vi sliter med på helsesiden. Usunn ernæring, tobakk, alkohol og mange andre faktorer. Altså det som bidrar til å bryte ned helse, som i større grad bør koste den som er ansvarlig for det, tenker jeg da. Så det er noe som jeg kan se for meg som en del av et strategisk samarbeid fremover. Liksom det at samfunnsplanleggingen, økonomien, legges opp med litt andre prinsipper. Geir, du nevnte i sted at tiltakene ofte er så silobaserte, mens kunnskapsgrunnlaget er bredt. Vil det være bedre om vi bestilte mer i fellesskap? Det gjelder både liksom på statlig nivå, men også i kommunene, for å se det bredere fra start. Jeg tenker jo at det er viktig at vi for det første har er enige om hvordan vi samler inn kunnskap, og det å få tak i riktig kunnskap og relevant kunnskap på miljøområdet er en utfordring. Og jeg tenker det er viktig at vi har institusjoner som er enige om hvordan vi gjør dette, og at vi gjør dette i fellesskap ofte. Så tenker jeg jo, altså vi har jo en... Altså vår oppgave er jo først og fremst å drive kunnskapsgenerering på feltet. Vi gjør det via kunnskapsoppsummeringer, risikovurderinger, og vi er veldig opptatt av også å kunne formidle råd. Og det er viktig at dette er basert på en bred kunnskap som involverer alle sektorene. Og så tenker jeg at en av de utfordringene vi har på dette feltet er jo å forutse effekter av tiltak. Altså, hva tror vi intervensjonene faktisk vil føre til på feltet? Og det tenker jeg også er et felt vi burde kunne samarbeide om. Bjørn, du nevnte jo dette med register, biobanker og så videre. Det å samle kunnskap og det å oppsummere den og kunne omforme den til direkte råd i de enkelte tilfellene, det er viktig i seg selv. Men det å kunne si litt mer om hva forventer vi å få ut av de intervensjonene vi gjør, det tror jeg, der er vi ikke gode nok ennå, og det er et satsningsområde som jeg tror er viktig at alle sektorene samarbeider om. Og det har både med, altså det er både knyttet til hvordan vi genererer kunnskapen, men også hvordan vi analyserer den, og hvordan vi ser og måler effekter av det. Ja, bare for å nevne et godt eksempel da, på hvordan vi setter sammen hverandres kunnskap og formidler det sammen, så er jo det luftkvalitet.no. Nå kommer det en ny versjon i februar som nå er på test ute i en del kommuner, hvor det er et bredt samarbeid mellom oss tre, Vegdirektoratet og Meteorologisk institutt, som kommer en knallbra tjeneste med sanntid, geografisk, helt presis festet informasjon om luftkvaliteten og god veiledning både om miljøregelverket og helseregelverket og hva kommunene som veimyndighet kan gjøre og sånn. Så det, vi får det til noen ganger, og det blir veldig bra. Og så tenker jeg at den kunnskapsinnhentingen vi har, og vi har jo litt ulike tradisjoner og måter, så er det sikkert et potensial for at vi kan vite enda mer om hverandre, hverandres kunnskapsinnhenting og hvordan den kan kobles sammen. Og så tenker jeg at det viktige også er at for at vi skal få til at det blir godt samarbeid ute i fylkene og kommunene, så må vi også sørge for at vår veiledning via vårt nettsted har koblinger over til dere der hvor det er nyttig å vise hvert versa. Man kan ikke forvente at kommunene jobber for så vidt tettere sammen enn man gjør på direktoratsnivå. Men man kan ikke forvente at de skal vite om de koblingene hvis ikke vi vet om det. Så der er det også et område hvor vi kan ønske innspill og synspunkter fra dere. Og noen av dere jobber kanskje i nettopp det segmentet og har et bein både i miljø- og helsesektoren innenfor i kommunen sin. Så tenker jeg at akkurat det eksempelet du tar opp der er et veldig godt eksempel på en annen måte å kommunisere kunnskap på, og som jeg tenker kanskje vi burde høste litt mer erfaring om dette er en kommunikasjonsform som vi i tillegg til de andre måtene å gi råd på skal utvikle videre.
Vi har bare noen få minutter igjen. Nå er klokken ja, 9:30. Om noen timer så er vi ferdige med denne veldig fine dagen. Hva har vi oppnådd da, Bjørn? Hva sitter vi igjen med etter dagen i dag? Det jeg håper er at vi har for det første fått en oversikt over hvordan det går an å jobbe med disse negative miljøfaktorene. Da. Og så har vi naturligvis hele tiden i tankene at vi skal utvide samarbeid også på de positive miljøfaktorene, men det er liksom blikket på luftkvalitet, på støy og den type ting som vi har her i dag. Og så håper jeg dere bruker liksom dagen til å tenke gjennom alright, det er sånn dette ligger an, ikke sant? Det er sånn dette ser ut. Hvordan er det mulig å tenke seg at dette kan gjøres bedre? Og da er det jo, det er på en måte to hovedmekanismer, sånn som jeg ser det da. Det ene er jo, som vi snakket om, ikke sant? Hvordan får vi oversikt over dette, både lokalt, på fylkesnivå, nasjonalt? Og hvordan kan vi benytte, kan vi samle informasjon, hvor er det informasjonen trenger å samles, på hvilken måte skal det analyseres, på hvilke nivåer er det analysene skal skje. Og den andre delen handler jo da om å utnytte den informasjonen igjen, sånn som Geir sa, til å finne de riktige tiltakene. Og hva trenger da kommunene av samordning? Hva trenger man liksom av støtte for å få det til? Hvordan skal veiledningen skje? Hvordan skal vi sikre at vi får den kunnskapsbaserte tilnærmingen som Geir etterspør? Alle disse tingene vil det være interessant å liksom få litt oppsummeringer på. Og jeg tror det er sånn at dere har fått, eller får i løpet av dagen evalueringsskjema. Og da er vi veldig interessert i tilbakemeldinger på det. Og så vil vi benytte anledningen senere til å se gjennom det, og kanskje invitere inn til nye fagdager, hvor vi vil se på mulighetene for å ytterligere liksom, utvikle disse ulike konseptene som da eventuelt kommer frem. Så meningen er egentlig å få i stand en sånn litt levende dialog, og at det ikke bare blir en sitte og høre på dag, men at det kan være initiere en samarbeidsprosess, er vel det vi har ønsket oss. Og så tenker vi, som jeg sa, også på å invitere tilbake på de positive faktorene som du var inne på, for det er også kjempegøy altså, å snakke om det i fellesskap. Ja, altså jeg håper at alle blir inspirert etter denne dagen, og går hjem og har skjønt mer om sammenhengene og koblingene. Og får lyst til, og så er det som du sier, denne konferansen handler om de der kjipe tingene, forurensning og støy og dårlig luft og sånn, og så heldigvis så jobber vi også med en del positive ting, da, med friluftsaktivitet og ta vare på naturen og sånn, så det skal vi snakke mer om neste gang vi samles også. Men jeg håper at dere, hvis dere jobber da, liksom med helse i kommunen, så håper jeg dere drar hjem til kommunen og tar med dere kollegaene som jobber på arealplan eller i kommunalteknisk etat, på en måte, ut på tur i et sikret friluftsområde, for det er det i nesten alle kommuner. Arealer som staten har finansiert for at skal være sikret, så folk kan drive friluftslivet sitt i Freuro. Og så diskutere litt hvordan skal vi ta dette videre i vår kommune. Det håper jeg dere gjør. Ikke så veldig mye mer jeg skal legge til enn det som er sagt fra de to andre, men jeg tenker at det aller viktigste med konferansen er jo at man møtes, og at man blir kjent med hverandre, og at man kan knytte kontakter på tvers. Og så tenker jeg kanskje at det er viktig, som du for så vidt er allerede antydet, at man begynner å diskutere konkrete tiltak for eventuelt andre eller bedre samarbeidsformer. Hvordan skal man utnytte kunnskap på tvers? Hvordan skal dere utnytte den kunnskapen som vi sitter på i Folkehelseinstituttet? Hvordan skal vi få den dialogen enda bedre? Hvordan kan vi gjøre vår rådgivning bedre? Og hvordan kan vi samarbeide bedre og samordne vår rolle med de andre etatene? Tusen takk, Ellen, Geir og Bjørn. Jeg håper dere er veldig inspirerte og gleder dere til helse og miljø. Da. Takk skal du ha. Dere, og ha en kjempefin dag. Mange takk til Live og til Geir og Ellen og Bjørn. Da har de satt oss bra på sporet, synes jeg, om både hvorfor vi har denne dagen og hvilke intensjoner vi har den med å samle alle dere her i dag. Jeg har sett på deltakerlista, det er omtrent en 2/3 av de som jobber mest med tradisjonelt miljørett og helsevern i kommunene, men en 1/3 også fra miljøvernsiden eller miljøsiden.
Og det ble en bra samling, og det er jo en prøve dette her, med tanke på alt som er sagt om at vi, det er så mye sånne, skal vi si, sånne dystre temaer som vi har oppe, så jeg er i hvert fall veldig glad for at vi har det bildet på veggen her, som sier noe om kanskje hvordan vi skal jobbe mer heretter, og at der ligger det også veldig mange samarbeidsmuligheter. Når det gjelder dette med å delta sammen og spille inn både helse- og miljøhensyn for å utforme gode lokalsamfunn, så har vi en viktig oppgave, og der har vi mye å bidra med hver for oss. Det står velkommen til Miljø- og helsedagen. Dere som har vært her, eller ikke akkurat her, men i våre samlinger tidligere, dere har vært på den vi kalte for Inneklimadagen. Den pågikk 6-7 år, hadde vi den på denne tiden her av året, og da oppe i Universitetsgata, vårt forrige lokale. Vi hadde drøftet eller luftet litt med sentrale personer om kanskje vi skulle vie utvide litt det tema utover inneklima, og ta for oss også andre miljøutfordringer som både har konsekvenser for miljø og befolkningens helse, og det var ganske stor stemning og applaus for at vi kunne gjøre det. Og det betyr ikke at ikke inneklima er viktig fortsatt. Det er i høyeste grad veldig viktig fortsatt. Men vi tenker at for oss å invitere flere med i folden, altså inn i folkehelsearbeidet, så er det viktig at vi legger opp temaer som andre sektorer også føler seg hjemme i. Og da tenker vi det er klart det er veldig mange flere sektorer enn helse og miljø som er med på å utvikle gode lokalsamfunn. Men et sted må vi jo begynne, og kanskje vi skal begynne det små, eller for så vidt stort nok, ved å invitere miljøsiden til å både plukke ut temaer og til å delta i konferansen. Vi valgte å satse på 4 hovedtemaer denne gangen. Det ble selvfølgelig nok så overordnet. Vanskelig å gå ned i dybden og dykke for dypt ned med tanke på når vi ønsker å sprede litt og ha en slags sånn kafeteriadisk om disse temaene som man kan plukke litt fra ettersom man har behov for. Men vi valgte å satse på luftforurensning, støy, avfall, grunnforurensning og miljøgifter og den type problemer. Så får vi se hvor veien videre bør eller kan gå en på denne formen for samarbeid. Bjørn nevnte at det vil bli delt ut noen evalueringsskjemaer. Nå blir det ikke skjemaer lenger i vår elektroniske hverdag. Nå kan dere gå inn på nettsiden vår og finne en lenke der. Eller vil si det trenger dere ikke gjøre. Alle sammen vil få denne lenken tilsendt av de som står påmeldt på konferansen. Der kan de klikke seg inn og finne et Facebook-skjema med 6-7 spørsmål. Og da spør vi både om det er hvordan det er å sitte i salen her, om det blir for intimt. Dere har kanskje sett at det er i hvert fall noen sånne armlener som kan skille litt til naboen. Og så er det til og med et lite bord som man kan legge noe på av papirer imellom, hvis dere klarer å snu den der, sånn en liten teknisk øvelse og få den opp, men det går sikkert bra. Men i hvert fall så er vi vel så interessert i å vite hva dere syns om de temaene vi har valgt, om det er grunn til å gå videre, dykke ned i dem, for eksempel ved en senere konferanse, eller er det andre temaer som er vel så aktuelle. Og allerede nå så kan det vel virke som om dette med arealplanlegging, lokalsamfunnsutvikling, og kanskje tilpassning til klima i endring, kan være sentrale temaer ved senere, ved neste korsvei. Men våre intensjoner med denne dagen, det er for det første å skape en felles arena for fokus, eller formidling og fokus på problemstillinger som er betydning både for helse og eller miljø og befolkningens helse. Det andre er å gi dere en oppdatering i kunnskapsgrunnlaget på disse temaene. Og det tredje er å kanskje forsøke å stimulere til at man kan jobbe på samme måten, enten det nå er på fylkesnivå eller i kommunene. Det er de tre tingene de har som hovedsiktemål med denne dagen. Og da, i og med at det er hele 14 foredrag vi skal ha i løpet av denne ikke altfor lange dagen, så må vi bare sette i gang, tror jeg. Vi starter med luftforurensning. Luft er for alle, sa Fleksnes. Og det er den jo, men den er ikke til behag for alle, for å si det sånn. Nå har det skjedd mye bra med luftkvaliteten i Norge de siste 20 årene. Den har blitt bedre, men fortsatt så sliter vi eller ligger under de nasjonale målsettingene på området. Men vi har allerede hørt at det er positivt på gang, også når det gjelder samarbeid
Og da starter vi opp med å få en oversikt over helseeffekter av luftforurensningen, og da med litt fokus på de nivåene vi finner i Norge. Og det har vi fått seniorforsker Marit Låg fra Folkehelseinstituttet til å snakke om. Vær så god, Marit. Må den trykkes på, eller? Ja, nei, nei. Hører dere meg? Ja. Ja, tusen takk, Finn. Jeg er altså Marit Låg og er da forsker på avdeling for luft og støy på Folkehelseinstituttet. Og jeg skal snakke litt om betydningen da av luftforurensning for helseeffekter i, og da prøve å fokusere litt på Norge. Og da har jeg tenkt å ha utgangspunkt i sykdomsbyrde beregninger, og dette her er data fra sykdomsbyrdesenteret vi har på Folkehelseinstituttet. Og det igjen er basert på internasjonale Global Burden of Disease, det GBD-prosjektet. Og det vi ser her er at luftforurensning, faktisk i Norge, er den 8. høyeste risikofaktoren for for tidlig død. Bare, altså den ligger litt lavere enn lav fysisk aktivitet. Og det er beregnet at i størrelsesorden 1400 dør for tidlig av luftforurensning i Norge, tilskrevet, men det er tilskrevet PM2,5. PM2,5, det er finfraksjonen av svevestøvet, som stort sett består av forbrenningspartikler. Jeg kommer litt tilbake til disse svevestøvfraksjonene og, og helseeffekter der. Men i hvert fall, PM2,5 er den viktigste, den vi har mest kunnskap om helseeffekter av, da. Og luftforurensning forårsaker for tidlig død. Hovedsakelig, de fleste dør på grunn av hjerte-karsykdom, og det er den røde delen av stolpen. Men noen dør også av infeksjoner i nedre luftveier, som er det grønne. Noen dør av svulster, og det er stort sett lungekreft. Og noen dør av kroniske luftveissykdommer. Så det er det som er godt etablerte sammenhenger med helseeffekter og luftforurensning. Globalt sett så er luftforurensning en enda viktigere faktor. Da er det, den ligger på en fjerde-femte plass når det gjelder risikofaktorer. Og det er estimert at 4,2 millioner i verden dør av luftforurensning. Men selv om luftforurensning ligger på 8. plass når det gjelder alle risikofaktorer, så ligger den faktisk på 1. plass i Norge når det gjelder miljøfaktorer. Og for å gjøre sånne beregninger som inngår i sykdomsbyrde, så trenger man eksponeringsresponsfunksjoner, eller konsentrasjonsresponskurver. Og her har jeg plukket ut tre konsentrasjonsresponskurver som inngår i, det er de som legger grunnlaget for de beregningene som er gjort i GBD-prosjektet. Og her har vi årsmiddelens sammenheng mellom årsaksspesifikk død og årsmiddel av PM2,5. Og det vil si at det har kurve for lungekreft, hjerteinfarkt og kols. Og disse kurvene oppdateres, som inngår i GBD-prosjektet, de oppdateres hvert år av dette universitetet, Institute of Health Metrics and Evaluation ved Universitetet i Washington. Vi har i høst skrevet en rapport på oppdrag fra Samferdselsdepartementet, hvor vi har gått gjennom en rekke forskjellige konsentrasjonsresponskurver for PM2,5. Og den rapporten er akkurat ferdig, så den er oversendt til departementet, og den vil legges ut på våre nettsider snart. Og i den rapporten så har vi tatt utgangspunkt i konsentrasjoner under 20 mikrogram per kubikkmeter, årsmiddel for PM2,5. Det i global sammenheng så er ikke det en moderat konsentrasjon.
Men i norsk sammenheng så er det over 20 mikrogram per kubikkmeter er en høy konsentrasjon i norsk sammenheng. For de fleste, altså norske forurensede byer og tettsteder, de ligger opp under 10 mikrogram per kubikkmeter. Så det ligger i den delen her av kurven. Og det er sånne byer som Oslo, Bergen. Disse kurvene som inngår da i dette GBD-prosjektet, de er ikke lineære, og de har innført en teoretisk terskelverdi, da, så vi ser at det må over et visst nivå før man kan se noen økning av risikoen for helseeffekter. Det finnes også flere andre kurver som vi også har gått gjennom i dette arbeidet for Samferdselsdepartementet. Her er en kurve som Verdens helseorganisasjon anbefaler til bruk i Europa. Og den er linjær uten terskel. Og da ser man på, og det er forholdet mellom totaldødelighet og årsmiddel av PM2,5. Så det er forskjellige kurver, og den kurven her brukes også til sykdomsbildeberegninger av andre institusjoner enn det GBD-prosjektet. Så det er forskjellige typer kurve ute og går. Men nå har jeg snakket mye om PM2,5, og det er ikke bare PM2,5 som forårsaker helseeffekter. PM10 er en komponent som er veldig viktig for i norsk sammenheng. PM10 er partikler som inhaleres de også, selv om de er større enn PM2,5. De har en aerodynamisk diameter som er mindre enn 10 mikrometer. Og PM2,5 består hovedsakelig av forbrenningspartikler, mens PM10 består både av forbrenningspartikler og av partikler som veistøv, som er ofte større partikler enn forbrenningspartikler. Og denne grovfraksjonen av svevestøv som vi også opererer med, som ligger mellom PM2,5 og PM10, det er hovedsakelig veistøv. Vi har også en fraksjon som heter ultrafin fraksjon, PM01. Den måles i mye mindre grad enn PM2,5 og PM10, men det er de aller minste partiklene, så det er egentlig primærpartiklene i forbrenningen. Og de har en nanostørrelse, så det er under 100 nanometer, og er veldig små. De vil etter hvert, altså det er det mest av i fersk eksos og fersk forbrenning, så har de, men etter hvert så vil de aggregere og da inngå i PM2,5-fraksjonen. Men svevestøv kan være da forbrenningspartikler, så er fort både eksos og vedfyring er de viktigste kildene i Norge. Slitasjepartikler har vi også som inngår da i PM10. Veistøv er veldig viktig for i Norge. Bremsepartikler, altså slitasje fra kjøretøyene, og bildekk. Mikroplast har dere sikkert hørt om det siste. Det er mye av det kommer ifra bildekkslitasje. Og så har vi langtransporterte partikler som kommer fra utlandet, altså fra sørfra og østfra. På svevestøvet så sitter også andre komponenter enn partikler som forårsaker helseeffekter. Polycykliske aromatiske hydrokarboner, pH-er og metaller forårsaker også helseeffekter. Det samme gjør gasser som finnes i luftforurensning, nitrogendioksid, ozon, karbonmonoksid, svoveldioksid og flyktige organiske forbindelser. Så luftforurensning er en kompleks blanding av mange forskjellige komponenter som vi da puster inn. Og de fører til helseeffekter. Vi har allerede vært innom helseeffekter i luftveiene, i hjertekarsystemet og inkludert slag. Dette er godt dokumenterte helseeffekter som er forårsaket av luftforurensningen. Og de inngår også i disse sykdomsbyrdeberegningene. Og der kjenner man årsakssammenhengen mellom eksponering og helseutfall. Men etter hvert så har det kommet en del studier de siste årene som også viser eller indikerer effekter av luftforurensning i andre organsystemer enn disse. Altså i sentralnervesystemet er et eksempel. Det er funnet assosiasjoner mellom luftforurensning og forstyrret psykososial utvikling hos barn som autisme, ADHD, kognitiv, altså sammenheng mellom luftforurensning og kognitiv, prestasjoner som hukommelse og læring, og også hos eldre, som har funnet sammenheng mellom luftforurensning og demens, Alzheimer og Parkinson. Og det er også funnet i områder, denne sammenhengen er funnet i områder som er
likt Norge, altså i Nord-Sverige. I Umeå har man sett denne sammenhengen mellom luftforurensning og demens. Metabolt syndrom, det har også kommet en del studier som viser sammenheng mellom luftforurensning og utvikling av fedme og diabetes, og også forverring av sykdom hos disse. Forstyrrelse av fosterutvikling, altså at luftforurensning kan forårsake redusert fødselsvekt og for tidlig fødsel, det er vært studier som har vist over ganske mange år. Men det som er det de nyeste studiene nå også indikerer, det er at eksponering for luftforurensning før fødsel, altså prenatal eksponering, kan forårsake funksjonsforstyrrelser etter fødsel, som for eksempel ADHD og læringsvansker. Det er en del studier som indikerer, altså viser assosiasjoner, men for disse siste helseeffektene jeg snakket om, så er det ikke årsakssammenhengen klarlagt, men det er assosiasjoner mellom luftforurensning og de helsefallene. Så hvem er det som blir syke av den luftforurensningen vi har i Norge? Det er hovedsakelig de som er syke har en sykdom fra før. For det er svært store individuelle forskjeller på følsomhet for luftforurensning. Personer med luftveissykdommer, kols, astma, lungekreft og personer med hjertekarsykdommer, de blir sykere ved, er sårbare og blir sykere ved luftforurensningsepisoder. Diabetikere, overvektige, like så, barn har høyere deponering av luftforurensning enn det voksne har, og de har organer under utvikling, som gjør at spesielt da, luftveier og sentralnervesystemet. Det gjør, og man har ser studier, så vi ser sammenheng. Det er flere studier egentlig de siste årene som har vist sammenheng mellom luftforurensning hos barn og nedsatt lungefunksjonsutvikling hos barna. Og det er studien som da viser forstyrret sammenheng mellom luftforurensning og forstyrret psykosocial utvikling, som vi har vært inne på. Men også risikoen, altså barn om barn utsettes for en gitt luftforurensningskonsentrasjon, så er risikoen for å få bronkitt og astmaanfall mye høyere hos barn enn hos voksne ved tilsvarende konsentrasjon av luftforurensning. Barn har mye infeksjoner i luftveiene, og dermed også utsatt for helseeffekter av luftforurensning. Eldre, studier som viser sammenheng med demens hos eldre, gjør at eldre også er utsatt for luftforurensning. I tillegg så har eldre mer kols og også hjerte-karlidelse enn det yngre har, og derfor så er eldre regnet som en følsom gruppe. Og de med lav sosioøkonomisk status har av en eller annen er mer utsatt for helseeffekter av luftforurensning også. Man prøver å kontrollere for at de ofte bor i områder med luftforurensning, men selv om man kontrollerer for det, så kommer de ut som en mer følsom gruppe. Så det som er godt etablert og dokumentert, det er at korttids- og langtidseksponering for luftforurensning forverrer allerede eksisterende sykdom, og det skjer ved de konsentrasjonene, altså episodene man kan ha i Norge. Men det er en del studier nå som indikerer veldig at langvarig eksponering kan bidra til utvikling av sykdom, som for eksempel aterosklerose, som igjen fører til hjerteinfarkt, og funksjonsforstyrrelser som ADHD. I hvilken grad utvikling av sykdom skjer ved de konsentrasjoner vi har i Norge, er mer usikkert. Og det, nå har vi to studier som vi håper vil gi oss noe informasjon om det. Det er to store studier, en nordisk, som skal se hvor det fokuset da er lavdoseproblematikk, laveksponeringsproblematikk. Dette nordiske Nordic Welfare-prosjektet skal se på helseeffekter ved lave nivåer av luftforurensning, altså de nivåene vi har i Norden, rett og slett. Skal man se på barneastma, fødselsutfall og dødelighet. I tillegg så er det et europeisk prosjekt, ELAPS, som er et stort prosjekt som også fokuserer på lavdose, eller lavforurensningsnivåer og en rekke forskjellige helseutfall og sykelighet og dødelighet, som inngår av mange forskjellige typer sykelighet og dødelighet, årsaksspesifikt død.
Og i den siste studien så inngår faktisk en kohort fra Norge på 2,6 millioner mennesker. Så det er jo halve norske befolkningen vil inngå i den ELAP-studien. Så det vil nok gi oss viktig informasjon, som er nyttig for oss også når vi skal revidere luftkvalitetskriteriene. Jeg vil bare si to ord om det, at dette er helsebaserte kriterier som vi har laget i samarbeid med Miljødirektoratet. Og som er satt så lavt at de aller fleste kan utsettes for disse uten å få alvorlige helseeffekter. Og den er nå lagt ut som en nettpublikasjon. For nå har vi oppdatert den, denne rapporten her, som jeg håper dere kjenner til. Den er oppdatert, og jeg ligger nå ute som en nettpublikasjon. Vi holder nå på også å revidere NO2-delen, så den vil da inngå i denne nettpublikasjonen. Så nå vil vi ikke gi den ut som papir. Ja, nei, men det passer. Så vil dere finne den informasjonen du trenger om helseeffekt av luftforurensning på denne. Så til slutt så tenkte jeg skulle si litt grann om disse forurensningsklassene som vil inngå i dette varslingstjenesten som vi nå er i ferd med å etablere. Og da vil vi gradere forurensningsnivået etter hvor forurenset det da er, altså forurensningsnivået lite, moderat, høyt og svært høy, med forskjellige farger. Så skal jeg gjøre det enkelt og greit å se. Og det vil komme beskrivelse av helsevirkninger og helseråd da for hver klasse. Og den, hvis luftkvaliteten, altså hvis nivåene av luftforurensningskomponenter ligger under luftkvalitetskriteriene, så vi sier at vi har grønn luft. Så da vil jo de aller fleste, det vil være liten eller ingen helserisiko, og vi anbefaler utendørs aktivitet for alle. Men etter hvert som nivåene av luftforurensning øker mot gult og rødt, så vil det komme spesifikke helseråd til spesielt de følsomme gruppene. Så vi har egne helseråd til de med astma og luftveissykdommer, og de med hjerte-karsykdommer, og de eldre, og gravide og barn er de som har fått egne helseråd. Altså går det ut noe generelt helseråd til befolkningen nå. Så det var vel det jeg hadde tenkt å si. Fullt. Mange takk, Marit. Nå skjønner dere sikkert at når det er masse mennesker til stede og mange temaer, så er det ikke så lett å få tid til spørsmål og kommentarer underveis. Nå blir det en liten slakk rett før lunsj i dag, sånn at dere kan samle opp noe. Jeg håper å... Uten å ha spurt dere om det, at dere som har innledningen nå for lunsj, at dere er til stede og kan svare på noen spørsmål hvis det kommer da. For da får vi litt tid til det. Mange takk skal du ha så lenge. Jeg har glemt å si, i og med at det var så mange kjente her, så jeg har glemt å si hvem jeg er, men navnet mitt er Finn Martinsen da, og jeg arbeider i Miljø- og helseavdelingen her i Helsedirektoratet. Nå er det sagt, og så skal vi gå over på det som Ellen Hambro var litt stolt av og lanserte også, som han nå satt i gang. Testing av 1. november allerede vel, dette med hvordan måle luftkvaliteten og til enhver tid og kunne bruke det til å gi grunnlag for handling og at både befolkning og myndigheter kan få være bedre oppdatert om hvordan har vi det til enhver tid. Det skal Isabella Kasin, som er seniorrådgiver i klimaavdelingen i Miljødirektoratet, si noe om. Vær så god, Isabella. Tusen takk, Finn. Ja, nå nærmer vi oss den tiden av året der man kan slå på visen av og til, og så står det øyde og venter høy luftforurensning. Kanskje det blir datokjøring, eller det blir dieselforbud. Og kanskje noen av dere har da lurt på, ja, hvor farlig er det egentlig? Og hvordan er det i den gata der jeg bor, eller hvordan er det i barnehagen der jeg sender barna mine? Og det skal denne nye varslingstjenesten for luftkvalitet, som vi har hatt litt om i dag, gi svar på. Jeg er da prosjektleder for Miljødirektoratet for dette. Det er et samarbeid mellom flere, det kommer jeg tilbake til.
Den varslingstjenesten, den er landstekende, og som Marit var inne på, så vil den da gi folk informasjon om luften har lavt forurensningsnivå, eller moderat, eller høy, eller svært høy, akkurat der de er, eller på det stedet som du måtte ønske informasjon om, så du kan skrive inn din adresse, eller slå opp på et kart der du ønsker å sykle på jobb, og så får du informasjon om hvordan det ligger an. Så det er det forurensningskart for hele landet som ligger til grunn for det. Og så er det de helserådene som Marit var inne på, som man da også får opp i samme sling. Ja, hvorfor lager vi denne varslingstjenesten? Det er selvfølgelig for at publikum skal kunne unngå å utsette seg for høy luftforurensning, og da unngå å bli syk av det. Men vi gjør det også for kommuner. Kommuner har jo et ansvar for å ha oversikt over luftkvaliteten, også informere om den, men mange har ikke mulighet til det, eller har ikke data, ikke grunnlag, har ikke oversikt. Og da vil det jo bli enklere for dem å gi informasjon til befolkningen. Og det vil også gi dem et grunnlag for å vurdere om de bør iverksette tiltak mot for høy luftforurensning. Foreløpig så er denne tjenesten da en testversjon. Som Finn var inne på, så åpner vi den for kort tid siden, forrige uke, men passordbeskyttet, sånn at i første omgang er det først bare kommunene som skal gå inn på den siden, gjør seg kjent med den informasjonen som ligger der. Og det tenker vi er veldig viktig, at vi rekker det og gir tid til det, fordi det er jo de som er liksom i første linje ut mot befolkningen når det gjelder lokale forhold. Vi kommer til å åpne den for publikum etter hvert. Vi ønsker også å se om det tekniske virker som det skal, om dataene ruller inn fra Meteorologisk institutt hver dag. Vi må fylle på litt mer med informasjon, men også ordne svarberedskapen skikkelig. Og når det er klart, så kommer vi til å fjerne passordbeskyttelsen, og da tenker jeg at det vil bli kjent at den tjenesten finnes til. Jeg tenkte å gi dere noen glimt av hva mer dere finner på de nettsidene. Som jeg sa, det er forurensningskart som ligger til grunn. Her er det bare noen eksempler på hva man kan få opp. Til høyre der, eller til venstre for dere, er det NO2-utslipp i Bergen. Det er mest fra skip, og man ser liksom hvordan forurensningen sprer seg i det været som har ventet. Det er et bilde fra Mo i Rana, der det er mest industrien som står for det utslippet vi ser. Oslo i ettermiddagsrush, et eksempel, der er det moderat forurenset i større deler av byen. På småsteder som Ås, der er det gjerne hovedveiene, der det er mest forurenset. Og hvis det er virkelig ille når vi har skikkelig invasjonsvær og rushtrafikk, så kan det jo bli seende sånn ut at det er høyt og lilla flere steder. Det er også mulig å klikke seg lenger ned i den tjenesten, finne mer informasjon. Her er et kart fra Bergen. Det er 50 meters oppløsning i byene, så man kan zoome seg langt ned. Og så kan man få informasjon over den samlede luftforurensning, sånn som Marit snakker om den tabellen, eller enkelte komponenter for å se okay, hvilke kilder og skaper trøbbel. Og da skal det jo være mulig for byene da, så gjør noe med det. Må vi er noe to, nytter det ikke å koste veiene. Så det er forskjellige tiltak som måneder. Ja, dette var Marit inne på. Man finner da detaljert helseinformasjon for ulike grupper av befolkning, astmatikere, eldre og sånn, som man vil få opp. Og vi har en liten tekstboks her, som kommuner og Meteorologisk institutt kan skru på og legge til. Der kan de legge inn tekst med egne beskjed til befolkningen. For eksempel her er det Nord-Audal kommune som sier ok, da venter jeg litt høye nivåer, men vi kommer til å kjøre støvdempingstiltak, så det blir nok ikke så ille som varslet, hilsen oss. Vi er også i dialog med YR, og kanskje det blir etter hvert avisen og sånt, som ønsker å bruke disse dataene og legge en lenk til disse sidene. Og da vil man jo virkelig kunne nå ut med den informasjonen til mange.
Det er ikke bare kart. Forurensning presenteres også i form av grafer. Nå går jeg bare fort gjennom, så bare gir dere noen smakebiter. Det er en bolk med tekster, med veiledning, med forklaring av hva som ligger til grunn for dette her, og hvordan for eksempel kommuner da skal bruke dette her, kan bruke dette her. Og man får opp et kart som viser hva målestasjonene måler eller har målt den siste timen. Disse kartene som jeg viste innledningsvis, de er beregnet. Da må man ha mye kunnskap om utslippskilder og meteorologi for å kunne beregne hvordan luften blir. Mens dette er jo fasiten, det er det som virkelig har blitt målt. Så det går an å holde det sammen også, hvor godt beregningene treffer. Ja, en varslingstjeneste, og det var det. Og hvem er egentlig vi som har lagt denne varslingstjenesten? Dette er et samarbeid mellom 5 statsetater. Det er Vegdirektoratet, Miljødirektoratet, Meteorologisk institutt, Helsedirektoratet og Folkehelseinstituttet som står for dette her sammen. Og grunnen til det er at det kreves ganske stor datakraft og store beregningsmaskiner og systemer for å få opp den informasjonen landsdekkende. Og det har vi mulighet til å drifte sammen og tilrettelegge for sammen. Meteorologisk institutt er jo den som sørger for datakraft her, og vi får som sagt ferske data inn fra dem hver dag. Men når vi samarbeider om gode data og informasjon om luftforurensning, så er det veldig viktig for oss fra statens side å ha med kommunene på laget. For vi har jo hørt om det, de har et ansvar, de har plikter, men de har også veldig, veldig mye kunnskap, lokalkunnskap, som er veldig viktig å få inn her hvis vi skal kunne gi god informasjon til befolkningen sammen. Og det gjør vi. Vi skal gjøre mer av det. Fortsette med det, sånn at vi får en virkelig god tjeneste til slutt. Noe av det som kommunene kan bidra med, som er veldig, veldig viktig, er gode utslippsdata. Dette er bare et veldig, veldig overordnet bilde av hvordan vi får fram den informasjonen jeg snakket om. Og da er det jo utslippsdata som er en vesentlig bolk, i tillegg til meteorologi, altså hvordan blir været, hvordan blir utslippene spredt utover geografisk. Alt det puttes i en spredningsmodell, og så får man ut data om luftforurensning. Veldig overordnet. Det er mye mer komplisert, flere modeller involvert, men det bryr vi oss ikke om nå. I hvert fall blir vi sittende med masse data, kunnskap om forurensningskilder og alt sånt, og det kan vi bruke til mye mer enn bare en varslingstjeneste. Så varslingstjenesten er først ute, men vi etater som samarbeider om dette, vi tenker å ta dette her videre i neste skritt, og da fokusere mer på saksbehandlerverktøy, på hva forvaltning trenger til å svare ut de spørsmålene som forvaltningen er satt til å svare på i utredninger, eller når det gjelder arealplanlegging eller tiltak. Så det skal vi gjøre med dette datagrunnlaget. Vi skal forbedre utslippsdata, for jo bedre de er, jo mer treffsikkert blir det hele. Og vi skal lytte til brukerbehov og utvikle dette videre så godt vi kan basert på det. Så det er jo egentlig en digitalisering av hvordan vi forvalter luftkvaliteten som vi driver med. Og vi håper at det blir mer effektivt og enklere på sikt. Ja, så varslingstjenesten er først, men vi håper det blir mer, og at dette blir bra. Yes, det var det jeg hadde tenkt å si. Så vet jeg ikke om du vil... Om du vil ta spørsmål nå, eller om du... Jeg tror kanskje vi samler opp det etterpå, ja. Mm. Og det var veldig interessant, og dette er nok matnyttig for en god del kommuner, i hvert fall de større kommunene som har en del av de problemene som Marit var inne på i forrige foredrag også. Så det er kjempeinteressant og veldig ferskt og nytt, så det var skikkelig bra timing å få den med på konferansen her, så takk skal du ha for det. Supert. Vi har prøvd å bygge opp disse temaene sånn at vi starter med en problembeskrivelse, altså
hva betyr det for noe sånn helse- og miljømessig, de temaene vi tar opp, hva er konsekvensene. Og så prøver vi å komme over til å gi noen eksempler på virkemidler og verktøy som kan være nyttige. Det er liksom en grei måte å bygge opp de temaene på, har vi forsøkt i hvert fall. Og dermed så kommer vi nå ned på kommunenivå, en stor kommune riktig nok, men luftkvaliteten i Oslo, den berører veldig mange. Og Susanne Lützenkirchen, som er overingeniør i natur- og forurensningsavdelingen i bymiljøetaten i Oslo kommune, så er alt riktig, skal si litt om det. Lufta i Oslo, hvorfor er den som den er, og hva kan vi gjøre med den, og er det noe som hjelper? Vær så god, Susanne. Ja, takk for det. Ja, det var jo egentlig veldig bra oppsummert allerede. Det var vel min første slide. Det jeg håper dere får svar på i dette foredraget er hvordan er luftkvaliteten i Oslo er, og hvorfor den er som den er, og om og eventuelt hvilke tiltak som gjennomføres, og om det faktisk hjelper eller ikke. Bare veldig kort om luftforurensning i Oslo. Det er jo noe av det samme som for så vidt Marit også har vist, men litt fra en annen kant da. Altså de hovedkomponentene, eller det vi hovedsakelig er opptatt av når det gjelder luftforurensning, er da NO2, som kommer, eller nitrogendioksid, som det også heter, som det kommer fra eksos, ut av bilen bak, som dere ser. Og så er vi da svevestøv, og det vi er mest opptatt av, av disse størrelsene som Marit også var inne på, er det PM10, som er partikler mindre enn 10 mikrometer, og som er hovedsakelig stemmer fra veistøv, men selvfølgelig så er PM10 også inneholder det PM2,5. Og PM2,5 er det forbrenning, og i Oslo i hvert fall så er det hovedsakelig fra vedfyring, ut av huspipene der, og igjen fra eksosrøret i bilen. Og det er jo, jeg skal bare gå tilbake veldig kort, og det er jo hovedgrunnen til at vi er opptatt av disse komponentene og ingen andre, er jo at det er de som dermed overskrider lovfestede grenseverdier. I Oslo i hvert fall så overskrides jo fortsatt disse, så man har ikke begynt egentlig å jobbe helt ned mot disse luftkvalitetskriteriene. Vi er fortsatt litt opptatt av å i det hele tatt komme i mål med tilfredsstille loven. Så hvordan er luftkvaliteten i Oslo? Essensen i den, dette er jo fra faktisk.no, de er jo lagt opptatt av det også. Hva er riktig og hva er feil? Og her er det to, essensen i disse to faktasjekkene er egentlig at, som jeg også har vært inne på, at luftkvaliteten her overskrider lovfestede grenseverdier, og har gjort det i mange år. Men det gode og det grønne der er jo at luftkvaliteten også blir stadig bedre. Og hvorfor blir den bedre? Jo, grunnen til at den blir bedre er jo at man faktisk nettopp etter at forurensningsforskriften kom sånn den kom i begynnelsen av 2000-tallet, man her blitt nødt for å gjennomføre tiltak for å jobbe for å tilfredsstille grenseverdier. Og det første man var ute med var jo da, eller det store problemet midt på 2000-tallet var egentlig veistøv. Og sånn midt på 2000-tallet igjen, så innførte man kanskje tre av de største tiltakene mot veistøv. Det er jo noen andre små ting også, men det er da piggdekkgebyr. Og så er det støvdemping og renhold. Og så er det miljøfartsgrensen, som jo også er veldig omdiskutert. Men det vi har sett i hvert fall er at de tre tiltakene sammen har hatt en stor effekt på luftkvaliteten i Oslo. Så man ser på den foilen der, altså helt fram til 2006, så har man da overskredet den grenseverdien hele tiden, og etter 2006 så har man faktisk vært under. Det var et år med unntak, som var 2013, som ikke er med her, som vil komme etterpå, hvor man hadde en veldig, veldig tørr vinter, og det var litt spesielle forhold som gjorde det, men i det store og det hele så har man fått ganske bra kontroll på veistøv med denne type avbøtende tiltak. Det er jo ting som man må fortsette å ha. Det er på en måte det er noe vi må fortsette å jobbe med hele tiden. Når det gjelder luftkvaliteten nå, da er vi tilbake til PM10 årsmiddel. Dette er en litt annen presentasjon. Men
Og det vi ser der at for års, altså det finnes korttidsmidler og langtidsmidler, og det vi visste her er korttidsmidler, det er liksom dager som er veldig mye veistøv, mens her ser vi litt mer på langtidsmidler og hvordan svevestøvet er over et helt år. Og egentlig så ser vi at man har ligget godt under grenseverdien i mange år, men så ble den grenseverdien skjerpet fra 2016, 1.1.2016. Og da ser man at vi ligger liksom litt mer oppunder, og grunnen til at man skjerpet den grenseverdien var jo nettopp på grunn av at man ser at det kan forekomme helseeffekter også ved lavere konsentrasjoner. Og når vi da ser på dette, det er også beregninger som er vist på det kartet, så ser man jo at det er en del områder der det ser ut til at det er overskridelse av grenseverdien, og overskridelsene er de som er liksom oransje og rød på det kartet. Og det er jo først og fremst langs de statlige veiene og tunnelmunninger og litt i Oslo sentrum og havna og sånn. Når det gjelder NO2, nitrogendioksid, så har man litt det samme. Bortsett fra at man da har jo overskrevet disse grenseverdiene i mange år, egentlig i alle år. Eller helt siden 2010 da, når grenseverdiene ble gjeldende. Og for bare noen år tilbake så vel det sånn, omtrent sånn ut, at hele Oslo var rødt, altså hele Oslo, eller liksom alt innenfor Ring 3 og hele Groruddalen, sånn. Altså store deler av Oslo i hvert fall hadde overskridelse av grenseverdien. Men der også har det jo skjedd litt, og hovedtingene som har skjedd med dette er jo at man har hatt en elektrifisering av kjøretøysparken, særlig på personbiler og gjennom elbilfordelene. Og så har man også hatt dette med at når miljødifferensierte bompenger kom, det er jo ikke så lenge siden, det var i fjor, det var cirka et år siden, så har man også sett at det har jo hatt effekt både på elbilparken, og det er jo stadig overskrifter i avisene at dieselbilsalget går veldig ned, og alt dette her har veldig positiv effekt på nitrogendioksid, for det er hovedsakelig dieselkjøretøy som er problemet her. Og det vi ser da er, som vi ser nederst der i grafen, at det ser ut til at man har en nedadgående trend. Det er altså nitrogendioksidnivåene går ned. Og det ser man også på områdene som er overskredet. Det har også blitt betydelig redusert. Så svaret er ja, tiltakene har faktisk hatt en effekt. Så som vi sa, altså luftkvaliteten i Oslo blir stadig bedre, ja. Men disse grenseverdiene overskrides allikevel fortsatt. Så vi må fortsatt ha tiltak, og til det så har man på en måte, står det også, det er også forankret i forurensningsforskriften, at man skal ha en tiltaksutredning, at man skal se på hva må til for å komme under grenseverdiene, og så må man også ha handlingsplaner som er forpliktende, da, der kommunen og eventuelt Statens vegvesen forplikter seg til å gjennomføre tiltak for å få det til. Så hovedgrepen i forrige tiltaksutredning fra 2017, for det første så sier det at trafikk er kilden til 70-80% av alle overskridelser. Og det så man jo for så vidt også godt på kartene. Og for svevestøv så er jo da hovedgrepen at man må redusere piggdekkbruk. Men nå har man jo kommet opp i en piggfri andel på 90%, så det er jo ikke så mye å gå på der. Så må man redusere det, må man begynne å redusere oppvirvling, eller eventuelt redusere trafikk, Det hjelper jo om til på alt, alltid. Det hjelper på svevestøv og på nitrogenoksider, det hjelper på klima, og som disse innledende også har vært inne på, hjelper jo kanskje også på miljøet totalt og folkehelse. Og da hjelper jo selvfølgelig, som jeg sa, det er også på NO2, men da kan man også se på teknologi. Altså for personbiler og varebiler på nitrogendioksid, så er det liksom mantra er vekk fra diesel. For oss som jobber med luftkvalitet. Og så er det da for tungtrafikken, så er det den nyeste standarden for tunge biler, som heter Euro 6. Den har vist seg til å ha veldig, veldig lave utslipp av nitrogendioksider, eller i det hele tatt av luftforurensende stoffer, altså lokalt forurensende stoffer. Så hvis man får veldig mange litt unge til å gå over på Euro 6, så vil man ha en veldig stor effekt, positiv effekt på luftkvalitet. Og så er det også fortsatt litt utfordringer rundt Oslo havn, så man må gjøre noe med utslipp fra havn.
Og det er problemer rundt tunnelmunningene. Det har man også i alle byer som har en del tunneler. Og da er det jo å optimalisere luftetårnene og i det hele tatt jobbe med, mer med hvordan kan vi redusere luftforurensning i tunnelene. Så ble det da vedtatt en handlingsplan i bystyret i 2018, eller i vår, eller faktisk i februar, som da inneholder en del sånne tiltak som Oslo kommune har vedtatt at skal gjøres. Og det er jo da, det skal fortsatt gjøres strakstiltak på dager der det er veldig dårlig luft fra eksos. Og det er da fortsatt dieselforbud, men man jobber også med, miljø, med å jobbe med en flerdobling av bompenger på det. Og så er det jo da støvdemping, som jeg også har vært inne på. Det må man jo fortsette å renholde. Det må man fortsette å jobbe med for å redusere, for å jobbe mot veistøv. Da er det redusert utslipp fra skip og havn. Da har man kommet med veldig konkrete tiltak på hvordan man skal få det til. I tillegg har Oslo Havn lagt en sånn nullutslippsplan for havnene. Så skal man jobbe mer med å få varebiler til å bli elektriske. Fordi de har jo fortsatt en veldig høy dieselbilandel. Så er det jo da andre tiltak som fremmer sykkelbruk, som er viktig, og det er også et veldig viktig folkehelsetiltak generelt. Fortsatt piggdekkebyer. Så har vi det, så er det også tiltak i forhold til målinger og målestasjoner, at man skal måle, og det går også litt på det med helseeffektene. Man ønsker å ha flere målinger der folk bor og oppholder seg, og særlig de som er i de sårbare gruppene. Og det er et vedtak også som går på det at man ønsker flere målinger ved skoler og barnehager og helseinstitusjoner. Dette er jo ikke et tiltak for å bedre luften, men det er for å få bedre kunnskap, og det vil jo hjelpe sånn rent for å redusere eksponering. Så har man noen tiltak på vedfyring, og det går jo mye på å altså utskifte til renere ovner og, og informasjon generelt om riktig fyring. Og så er jo Statens vegvesen en veldig viktig aktør i forhold til å finne tiltak langs sine veier og tunnelmunningene. Så vi håper at vi kommer under grenseverdiene om ikke alt for lang tid. Og takk for meg. Mange takk, Susanne. Da ligger vi sånn godt an tidsmessig, så jeg tror kanskje vi kan få anledning til å stille noen spørsmål og kommentere før vi tar neste kaffepause. Altså. Apropos luft og luftkvalitet, går det greit her inne? Overlever dere sånn luftmessig? Ja, en del som har et bra foran her i hvert fall. Det er kanskje verre for dere opp under taket, men går det bra bak der også? Ja, fint. Nå skal vi få flere eksempler på lokale tiltak, lokalt arbeid, når det gjelder å gjøre noe med luftsituasjonen. Og jeg må innrømme at som inngrodd sarping, så var det ikke bare å henvende seg til Fredrikstad for å høre om de hadde noen gode eksempler der, særlig ikke når det var en sånn samarbeidsplan på tvers av kommunegrensene. Men jeg ble nå henvist videre dit, for der hadde de et fornuftig og bra menneske som kunne si noe om det, og da fikk jeg kontakt med plan- og miljøavdelingen selvfølgelig, fagleder for miljøret og helsevern der, Reidun Ottesen, som sa seg villig til å si noe om det, så vær så god, Reidun. Er denne på? Den er på. Ja. Miljøavdelingen i Fredrikstad den består både av miljøret og helsevern og miljø. Vi jobber både med forurensing og miljøret og helsevern, noe vi synes fungerer veldig fint. Og når det gjelder lokal luftkvalitet, så samarbeider vi godt med Sarpsborg. Ja. Jeg fant frem et gammelt avisoppslag fra 1997. Og den gangen så var det kommet noe nytt som kaltes NSIS. Det er så lenge siden at jeg vet ikke så veldig mye om akkurat det, men noen av dere har sikkert hørt om det. Og det var noe som skulle brukes i forbindelse med arbeid med luftkvalitet. Og da i denne avisartikkelen så uttaler min tidligere leder, miljøleder Haugsten, noen av dere husker han godt, han sa det. Dette systemet, og da viser han til NSIS, er så viktig at selv Sarpsborg og Fredrikstad samarbeider.
Så jeg tenker kanskje det var starten på det gode luftsamarbeidet. Ja. For vi har samarbeidet veldig godt siden den gang. Og for å forklare hvorfor det er naturlig at vi samarbeider, så kan jeg se på kartet. Vi må kanskje vise her nede. Her ligger Fredrikstad. Og her oppe ligger Sarpsborg. Så vi utgjør det vi kaller, det vi lokalt kaller kjøddbeinet. Det er liksom her, og så er det Riks, og så blir det Riksvei 111 og Fylkesvei 109 imellom byene. Så vi vokser egentlig sammen etter hvert. Så da er det jo naturlig at når luft, altså det svevestøv vi har mest problemer med nede hos oss, og det er relatert til vei og trafikk. Så når vi ser på hvordan vi ligger i forhold til hverandre, så er det naturlig å samarbeide, mener vi selv. Vi samarbeider jo også om bypakken. Vi har en felles bypakke, bypakke Nedre Glomma. Og det er jo litt av de samme tiltakene der som går på å redusere veitrafikk, biltrafikk. Vi synes vi har, som jeg har sagt mange ganger nå, vi synes vi har et veldig godt samarbeid. Og det er egentlig helt rosenrødt, synes vi selv da. Det funker veldig fint. Vi som jobber med tema, vi jobber veldig godt sammen. Inne i hjertet her så har du Elisabeth fra Sarpsborg øverst, Sten Erik fra Sarpsborg. Og så er det Ingevild, hun jobber tidligere i Sarpsborg, men hun jobber nå i Fredrikstad. Og så er det meg. Det er vi fire, vi jobber med luft. Vi jobber jo med mange andre ting også. Og derfor er det veldig fint at vi kan jobbe såpass tett sammen som det vi gjør. Da føler vi at vi får et veldig godt fagmiljø. Vi sitter på hvert vårt rådhus, men vi treffes veldig ofte. Vi mener at på den måten så blir fagmiljøet større, og vi har jo alle ulik kompetanse og ulik bakgrunn. Så når vi får slått det sammen sånn som vi har gjort, så funker det veldig fint. Vi er også mer robuste hvis noen skulle bli syke, hvis noen plutselig slutter, så kan vi hjelpe hverandre. Ingevild er akkurat nå ute i permisjon, og da synes jeg det er veldig greit å ha Sten-Erik og Elisabeth når vi jobber med luft. Vi er akkurat ferdig med å revidere tiltaksutredninger, så vi har jobbet veldig mye i det siste. Vi kjenner målstasjonene hverandre sine godt, så vi kan faktisk drifte hverandres målstasjoner hvis det skulle være behov for det. Målstasjonene må jo kalibreres en gang i uka, så det krever jo faktisk at vi er til stede. Vi har byttet litt på det, spesielt i ferier, da har vi hjulpet hverandre. Vi hjelper også hverandre hvis noen slutter og vi får noen nye som skal begynne å jobbe med luft, som ikke har gjort det før, så kan vi bytte på å lære opp disse. Når måleutstyr skal på service, så pleier vi å legge alt utstyr i bilen og kjøre til Lillestrøm. Og da er det også greit å slå seg sammen sånn at vi ikke må kjøre i to runder, men at vi deler på den jobben. Og så har vi også snakket litt om at vi kanskje skal hjelpe eller samarbeide om disse varslene, da. At vi kanskje skal ta en uke hver hvor vi kan passe på det. Så laver vi også en månedsrapport på luft. Denne har vi valgt, og vi laver en månedsrapport for Nedre Glomma. Og når vi gjør det, så vil jeg si at vi tar andre hver uke da, hvor vi har ansvar for å lave månedsrapport. Det er også en fordel i det å samarbeide med at vi kan dele litt på kostnadene. Nå glemte jeg å si det, men vi har en målstasjon i Fredrikstad, og så har vi en målstasjon i Sarpsborg. Og så i tillegg så har vi en bakgrunnsstasjon som står i Fredrikstad. Den bakgrunnsstasjonen drifter vi som holder til i Fredrikstad. Men kostnadene med drift og vedlikehold og sånne ting, det deler vi på med Sarpsborg. Vi har også kjøpt inn en del måleutstyr sammen
Vi har tidligere så hadde vi en stasjonær målstasjon som vi hadde kjøpt inn, delt på Kjøbyen. Og nå, for ikke så lenge siden, så kjøpte vi også en sånn flyttbar svevstøvmåler. Som begge to kan bruke. Og så har vi også valgt, eller vi ble på en måte pålagt av, å ha en felles tiltaksutredning. Vi fikk det pålegget for noen år siden i 2014, var første gang vi hadde tiltaksutredning. Og da målte vi bare i Fredrikstad. Så da var på en måte målingene våre representative og for Sarpsborg. Så derfor var det naturlig å ha en felles tiltaksutredning. Vi måtte revidere tiltaksutredningen vår nå i 2018. Vi er ferdig med den jobben. Den er ikke helt sluttbehandlet i Fredrikstad enda. Den skal opp til politisk behandling snart. Men det samarbeidet har vært veldig bra. Det har vært en effektiv prosess, synes jeg. Første gang vi lavede en tiltaksutredning, så tenkte vi at vi skulle gjøre alt selv. Og da måtte vi opprette arbeidsgrupper og styringsgrupper, og det var en ganske stor prosess. Vi klarte ikke å gjøre de beregningene som forurensningsforskriften krevde, men vi syntes alligevel vi hadde kommet frem til gode tiltak, da. Så vi sendte inn tiltaksutredninger. Og så fikk vi etter hvert tilbakemelding fra Miljødirektoratet om at vi måtte gjøre noen flere beregninger for å vise at de tiltakene vi hadde valgt hadde god nok effekt. Så derfor reviderte vi vår tiltaksutredning nå i 2018. Da fikk vi hjelp fra konsulent. Nilo hjalp oss med å lave tiltaksutredninger. Og da gjorde vi det sånn at en av kommunene sto for den anbudsprosessen da, og fikk tag i konsulent. Så var det en av oss, som hadde den der daglige kontakten, eller den der kontakten med konsulenten. Og når vi skulle ha møter, så hadde vi det sammen alle sammen. Og det fungerte veldig fint. Ja, da var jeg litt sen med å bytte bilder. Tiltaksutredninger, eller først målingene våre, de viser at vi ikke har hatt noen overskridelser siden 2013. Og beregningene som er gjort nå i den siste tiltaksutredningen viser også at ikke vi kommer til å ha overskridelser fram mot 2022. Så hos oss så ser det jo egentlig veldig, veldig bra ut. Vi har fortsatt høye verdier på enkelte dager på vinteren. Som går over disse her helsebaserte luftkvalitetskriteriene. Så det blir en jobb å jobbe opp mot politikerne da, for å kanskje få gjøre enda flere tiltak, selv om ikke vi går over grenseverdien. Det kan være litt vanskelig å forklare, men der tenker jeg at der har vi en jobb å gjøre. Hovedtiltaket hos oss, det har vært støvfjerning og støvbinding. Der har vi hatt et veldig godt samarbeid med Statens vegvesen og Østfold fylkeskommune også. Vi har lavd en felles, vi har kalt det feieplan, men i den så ligger både det å rengjøre og å støvbinde. Og det ligger også inn en sånn type akutt tiltaksplan inn i den feieplanen. Det er vel ikke mange ganger i løpet av året vi bruker det tiltaket, kanskje en 5 ganger i året. Noe sånt, at vi har brukt det. Men da er det Statens vegvesen som kjører ut og støver dem på sine veier. Og i tillegg så rengjør jo både kommunene og Statens vegvesen. Men det kan se ut som at det tiltaket har hatt god effekt. I tillegg til vi har jo hatt ganske fuktige og milde vintre. Og det har nok jobbet veldig på de verdiene som vi måler. Så det var egentlig det jeg skulle si, men til slutt så tok jeg med et bilde av sjokolade. Det har ikke
Jo, vi har ofte sjokolade. Egentlig så skulle jeg ha et bilde av marsipan. Jeg skulle tatt et bilde når vi hadde et møte før påske, og da hadde Sten Erik fylt et kjempesvært påskeegg med marsipansjokolade. Så sjokolade, det gjør det ikke samarbeidet verre i alle fall. Nei. Takk for meg. Mange takk, og jeg tenker at det kan være et eksempel for flere kommuner som er her, og nå skjer det jo en del med kommunestrukturer for tiden, med samarbeid over kommunegrenser, regionalt nivå og så videre, så det gode samarbeidet man har fått til i Fredrikstad og Sarpsborg, det bør man kunne helt sikkert se til å hente noen ideer fra, og da kan Reidun og Co, og det er flere fra Sarpsborg her også, som kan kontaktes og spørres om det. Og kollegen henne som var inne i hjertet der, jeg tror jeg sitter her og faktisk. Nå er det noen minutter igjen til vi skal få mulighet til en kaffe og flere smørbrød, eller rundstykker. Det er sikkert noe igjen der ute. Men dere får hive dere frem på med noen spørsmål og kommentarer. Det er en sånn løs mikrofon der borte, tror jeg, som kanskje en eller annen av mine gode kolleger, eller Stian, kan springe rundt med den hvis det er noen som rekker opp handa og vil si eller spørre noe. Vær så god. Men det er det med de store forsamlingene, det er ikke alltid lettest å ta ordet da, og nå er det jo sånn at dere kan jo samle opp litt og ta det i denne bolken som kommer rett før lunsj også. Og da kan de som har hatt innlegg stå foran her, og det er kanskje lettere å henvende seg til dem og spørre direkte, men det var noe veldig stille da. Der kom det en, han som var inne i hjertet. Han våger seg frem på. Ja, Sten Erik Knive fra Sarpsborg kommune. Det var spørsmål til Marit Låg egentlig, når det gjaldt de grafene viste på 2,5 knyttet til noen konkrete sykdomsbilder. Der har vi jo tidligere forholdt oss til luftkvalitetskriteriene, der det vel i hovedsak framgår at det ikke er noen veldig tydelige knekkpunkter på 2,5. Og så tenker jeg, er det kommet ny kunnskap i etterkant som tilsier at man kanskje også reviderer luftkvalitetskriteriene på 2,5. Nå er jo sånn forurensningsforskriften utformet, så er det en grenseverdi på årsmiddel, men ikke noe på kortere tidsperioder. Og det vi ser i en god del byer, blant annet i byene nedre Glomma, er at vi ligger under årsmiddelgrensa i forskriften, men vi har en del kvelder hvor vi er veldig høyt oppe på 5-6 sammenhengende timer i løpet av en dag. Altså veldig høye korttidsnivåer, da. Og om det kanskje er noe man vurderer å diskutere nærmere ved en revidering i luftkvalitetskriteriene. Vi har faktisk luftkvalitetskriterier på døgn på PM2,5, som ligger på 8 mikrogram per kubikkmeter. Og vi følger stadig med på litteraturen om den skal revideres. Enda så har vi vel ikke noe som tilsier det er mulig at den skulle litt ned, men det første vi ser som vi må revidere nå, det er egentlig NO2, så er det den vi holder på med nå. Så det tar litt tid med revisjon av disse forskjellige komponentene, men vi har absolutt PM2,5 i tankene, men som sagt så har vi luftkvalitetskriteriet på døgn der. Og om det også skulle vært grenseverdier på døgn, det er det andre. Det kan vi anbefale at de også innfører, men det er det andre som bestemmer. Flere? Her er en her oppe. Ja, Nils Kirkhus fra Horten kommune. Dette varslingsverktøyet som dere har tenkt å lansere, vil det også være mulig å legge inn akutte utslipp der, hvis vi får et industriutslipp, radioaktivt utslipp, en eller annen ulykke som befolkningen kan følge? Da nøyer jeg seg det.
Jeg kan ikke den. Du har den. Funker den? Ja. Ja. Altså foreløpig vil ikke, altså det vil ikke vises på de, de fergene, men det man har mulighet til er jo da å legge det inn i den tekstboksen. Det er sånn det må være nå i første omgang. Men ideen er jo der. Om man skulle videreutvikle dette her til å en, at det finnes en nødknapp eller en mulighet til å kunne si fra om dette og bruke den kanalen ut mot befolkningen enda bedre. Da. Så vi tenker på det. Og nå har vi jo et bedre byluftforum, som vi kaller det, den 15. eller 14. og 15. november neste uke. Det er jo som fagfolk som jobber med luftkvalitet samles, og da vil det bli en workshop der vi har tenkt å spørre, ja, hva er det dere trenger nå, hva skal vi gjøre først, fordi det er veldig mange muligheter vi har nå med disse dataene, men hva skal vi gjøre først? Så alle som har innspill av den typen er velkommen til å være der og komme med de eller sende oss mail, sånn at vi får prioritert riktig hva som trengs mest først. Så ja, det er en god idé. Men ja, vi har ikke de gode digitale mulighetene for det helt enda. Var det Vegard Vige? Ja, fra Grimstad kommune. Da. Og jeg lurer egentlig på kvaliteten på altså beregningsgrunnlaget for luftkvaliteten. Det er jo ikke akkurat så tett med målestasjoner. Har vi god nok kvalitet på luftmålingene, eller er det slik at dere også kanskje planlegger en lite framstøt mot allmennheten om å få opp flere målestasjoner? Det er et spørsmål bare. Jeg tenker at egentlig både jeg og kanskje også du kan svare litt på det, Susanne, som jobber med den type ting. Når vi, altså, til den varslingstjenesten og dette som jeg snakker om, så er det jo beregninger vi bruker og ikke målinger. Det vil si, for å få de beregningene treffsikre, så er vi avhengig av gode værvarslingsmodeller og god, altså rett og slett god værvarsling, og god kunnskap om utslipp. Og det er jo det er jo forskjeller der mellom forurensningskildene, hvor gode data man har. For eksempel vedfyring er veldig vanskelig å vite mye om, både mengdene og bidraget til, til forurensningsnivåene. Mens fra veiene så er datene ganske gode, også fra skipssektoren begynner det å komme seg veldig. Men det er fortsatt en lang vei å gå, håper jeg å si. Vi vet jo om forbedringsmuligheter og kommer til å jobbe med det. Så det er veldig avhengig av data inn, hva man får ut. Det er det. Så når vi nå lanserer dette her, så har vi samme slengen spurt, ok, kommuner som har mer lokalkunnskap enn det vi kan ha i staten, meld tilbake når det er noe som virkelig skurrer, send en e-post til Meteorologisk institutt hvis det er en tunnelmønning som mangler, eller et eller annet ser rivrustende galt ut. Altså det skjer jo. Så det er jo et forbedringsarbeid her også. Men det som vi har sett som Meteorologisk institutt har så langt altså sagt om disse dataene, altså langtidsmidlene spesielt er veldig, veldig gode. Vi er veldig fornøyd med dette. Det er bedre resultat enn det vi har hatt de siste årene fra andre beregningsverktøy. Og så er det å treffe akkurat riktig varslingsnivå for akkurat den timen på et gitt sted, da er det større sprik enn så lenge. Men også helt innenfor det bedre enn Meteorologisk institutt hadde forventet at vi ville få opp på så kort tid. Og de kan jo dette med varsling, så vi er fornøyd med kvaliteten så langt. Takk, Dagfinn Hår, for siste ordet før vi tar en pause, så får jeg samle opp til neste runde før lunsj. Dette er egentlig bare jeg er Dagfinn Hår fra Kristiansand og også Birkenes kommuner. Bare en refleksjon rundt Marit Lågs innlegg. Den listen over helseskader av luftforurensning som du hadde, den er på en prikk lik en liste over helseskader på grunnlag av neglekt, overgrep og så videre, fra noen som jobber med det. Og fellesnevner der er allostatisk overbelastning. Så det var egentlig ganske interessant å se en liste som var så lik når det gjelder noe så håndfast som det vi puster inn, og noe så diffust som overgrep og neglekt. Det var bare en refleksjon der. Det tyder jo på at det er en fellesnevner når vi blir påvirket utenifra av noe som overgår det vi kan tåle. At da er det noen mekanismer, antagelig da inflammasjon, som settes i sving,
Og så ender det med akkurat de samme livsstilssykdommene. Fra Alzheimer til diabetes i hele pakka. Så det var bare veldig interessant å se hva man har funnet ut. Takk så langt, dere. Da tenker jeg vi tar en pause og tar den til 11.20. Og det som